Det har i mange år vært en satsing på å styrke den realfaglige kompetansen til barn og unge og lærerne deres. Dette er bare et lite utvalg av tiltakene i satsinga. For å kunne følge med på utviklingen av elevers matematikk- og naturfagkompetanse over tid, deltar Norge i TIMSS-undersøkelsen. Den viser at det ikke er kjønnsforskjeller i verken matematikk eller naturfag. Så viser den at elevene på 5. trinn presterer på høyt nivå både i matematikk og naturfag, og det er ingen endringer siden 2015. Og i matematikk ligger de i tillegg over de andre nordiske landene. Elevene på 9. trinn derimot går ned i begge fag. Nedgangen er størst i naturfag og tilsvarer omtrent et halvt skoleår. Sammenlignes Norge med de andre nordiske landene i TIMSS på ungdomstrinnet, så har de norske prestasjonene i naturfag ligget langt under de nordiske, helt siden 2003, og i 2019 ligger Norge et helt skoleår bak Sverige og 2 år bak Finland. Så hva i all verden er det som skjer med naturfag på ungdomstrinnet? TIMSS-undersøkelsen viser at det for eksempel er svært få timer til naturfag på ungdomstrinnet, at mange elever undervises av lærere uten spesialisering i naturfag, og at lærerne deltar i svært liten grad i etter- og videreutdanning, men mange rapporterer om et behov for relevante kurs. Disse resultatene kan tyde på at Norge prioriterer naturfag lågere enn nabolandene våre, selv om vi er opptatt av de samme utfordringene – miljø, klima og bærekraftig utvikling. Norge trenger folk med kompetanse i naturfag. Så, hva nå?